minutter i åtte, for nå nærmer det seg jo, ikke sant, det er Fritz, hva er det som skjer nå snart? Splash Camp kommer nå snart her til neste uke, så nå må vi gjøre det klart, tenkte jeg at vi må jo hjelpe til. Da var det trengs, ikke sant, det Fritz? Ja, så nå laminerer vi. Får du det ut da med de der fetteste fingrene dine, og han sitter jo også og snibler på sånne pulser helt fra vi kjørte hjemme fra, altså. Hadde det ikke vært for oss, hadde jo ingen skjøtt noen ting inn, hvor de skal gå. Det er jo helt idiotisk. Kan ikke ha fettete fingrene når du holder på med sånn plastikk, for da sklir rett ut av lanken her på den. Ja, jeg har sagt det til alt flere ganger, Fritz. Nå skal vi laminere på Frylight. Ser at den ute, hvor skal den? Hvor skal den? Så her gjelder det å tunge deg litt i munnen, altså. Herregud, jeg skal være glad at du får lov til å bli sysselsatt. Nå, ditt den, ser du, den funker ikke, snart må du ut. Sånn, må sysselsette den. Her! Se den! Ja, den blir bra, sånn, så synes jeg vi skal spørre da, hvordan det egentlig må, det vi har gjort. Jo! Hei, Natalia! Hallo! Hei, jo! Vi har jo måttet laminere litt grann plakater og sånt. Blitt fine, da? Ja, det blir veldig bra, da. Ja, kan godt se. Nå gjør det jo programmet. Ja. Så vet jeg. Takk. Vet du på en måte hva som skjer i løpet av uka da? Grat det, Natalia! Nå med nå, Natalia! Er det her i dag? Ja, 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 vi laminerer! Ah. Så der har vi holdt på, vet du, i lang, lang tid. Men hva skal du bruke ditt av da? Det er til skoene, vet du. Hva skal du ha skoene? Vet du, på hovedet? Så er det så fryktelig mye sand. Ikke sant, Fritz? Sånn at når jeg har regnet eller vært på en sånn skumparty, ja. Så får jeg med deg opp og se hele hovedet inn i hytta. Så, ja, skjønner du. Sånn, det er lurt. Det er lurt, altså. Var ikke det lurt? Ja, men så bra. Ja. Blir dere med ned på campen, eller? Selvfølgelig gjør vi det! Ja, så bra. Så hopper du telefonen opp. Jeg må ta den. Ja. Så det er bra, altså. Nå jobber jeg mer og lager på det.